For et par uker siden var denne amerikanske Stratocruiseren verdens største passasjerfly. Nå har den engelske Brabazon 1 gått forbi. Allikevel hører Stratocruiseren med til de store. På 15 timer flyr den fra Oslo til New York med 60 passasjerer. I passe høyde er farten omkring 700 km i timen. Kjempen har to etasjer. Da den var på Gardermoen for første gang, vakte den selvsagt stor oppmerksomhet blant de 50 innbudte fra myndigheter, presse og kringkasting. Oberst Balken og brigadegeneral Armstrong, som hadde tatt en svipptur over Nordpolen, ville også se på Stratocruiseren, og det var nesten fullt belegg da maskinen slapp løs sine 14 000 hestekrefter og lettet fra startbanen på Gardermoen. Det er 7-manns besetning og 3 stewardesser på en slik maskin, og det er tydelig nok å gjøre inni den store buken. Det er soveplasser ombord også, for 12 personer, og bar, for de som måtte ønske seg en drink til rimelig pris. På prøveturen over Oslo var kringkastingens Kiran også med og snappet opp godbiter både fra høy og lav. Slik ser det ut i baren.